Ja, velkommen tilbake til Familiekirken, til vår YouTube-kanal og til en digital tale. Jeg vil først fortelle noen gode nyheter, for nå har vi fått beskjed om at vi igjen kan samles til gudstjeneste, og søndag 10. mai klokka 11, da er det faktisk mulig for å komme sammen til møte. Det vil være noen regler for det, maks 50 og en meters avstand, og nærmere retningslinje vil komme etter hvert. Men vi gleder oss til at vi kan se hverandre faktisk fysisk. Når det gjelder denne YouTube-kanalen, så vil vi fortsette jevnlig å sende inspirasjon, korte klipp og taler. Men vi vil også nå få fysiske møter, og det gleder vi oss til. For dager siden så fikk jeg en tekstmelding, og det var en som skrev at han hadde blitt minnet på meg og hadde fått et ord til meg. Og når jeg leste denne meldingen, så rørte det meg veldig i hjertet. Fordi at det var et ord som var rett inn i min og menighetens situasjon. Og det var nesten så jeg tok til tårene, for det var så sterkt at noen kunne bli minnet om akkurat det. Det som jeg vil dele med deg i dag, det er noen tanker om dette å bli ledet av Den Hellige Ånd og det å høre Guds stemme. Og jeg har lyst til først å lese et vers fra Johannes evangelium, kapittel 10 og vers 27. Og der står det: «Mine sauer hører min stemme. Jeg kjenner dem, og de følger meg. Jeg gir dem evig liv. De skal aldri i evighet gå tapt, og ingen skal rive dem ut av min hånd.» Og et kjennetegn på en som har tatt imot Jesus, det er jo at vi har en helt unik kontakt med vår himmelske far. Og faktisk så kan vi oppleve at han taler til oss på forskjellige måter, og det skal jeg komme mer inn på her. Det går an å høre Guds stemme. Han taler til oss på en måte som hans barn kan kjenne igjen, og som dette bildet da om en hyrde og en sau beskriver. Så er spørsmålet, hva med de som enda ikke tror og har gjort Jesus til Herre? Kan de høre fra Gud? Og ja, jeg tror det. Jeg tror at Gud, han kan tale og han kan kalle på mennesker som enda ikke har tatt imot ham. Det kan kanskje beskrives som en hjemlengsel, en lengsel etter å bli elsket, en lengsel etter å fylle tomrommet og få fred i hjertet, en lengsel etter å bli renset. Og så kan Gud gjennom forskjellige kanskje mennesker, en som deler et vitnesbyrd, gjennom et ord man leser, noe man hører fra Bibelen, eller en sang man synger, så kjenner man at det er noe som trekker noe veldig. Og det tror jeg faktisk er Gud som taler og kaller. Men det skjer noe med oss når vi tar imot Jesus og blir født på nytt og blir Guds barn. Nikodemus, han var en lærd som kom til Jesus, og han spurte om ting, og Jesus sa at du trenger å bli født på ny. Og det var vanskelig selv for han lærde Nikodemus å forstå. Og så beskriver Jesus det som en vind. Det vil si at man kan jo ikke se vinden, men man kan høre den, og man kan merke effekten av den. Og slik er det å ta imot Jesus og bli født på ny, så kan vi få lov til å høre fra Guds ånd,
Og vi kan merke effekten av at Gud virker i våre liv. Og dette med Nikodemus, det står i Johannes 3, og leser vi kapittel etterpå, Johannes 4, så møter Jesus en samaritansk kvinne ved en brønn, og deler da evangeliet, det gode budskapet, med henne. Og så sier han at Gud er ånd, og den som tilber, må tilbe i ånd og sannhet. Og jeg tenker på det litt som en mobiltelefon, som denne her. Det finnes jo mange fine mobiltelefoner i dag, og det er veldig mye vi kan gjøre med de. Men hvis vi virkelig skal kommunisere med en mobiltelefon, så trenger vi et SIM-kort som er aktivert. For uten SIM-kortet så vil man kun ringe nødsamtaler. Og det kan jo kanskje beskrives som hvordan Gud taler og kaller til en som ikke har tatt imot Jesus. Men når vi tar imot Jesus, så får vi denne kontakten i orden. Vi får på en måte SIM-kortet aktivert, slik at vi kan høre fra Gud. Vi kan dele både bilder, og vi kan dele film med en mobiltelefon, vi kan dele tekstmeldinger, vi kan høre tale. Og litt på samme måte er det når vi blir født på nytt. Kommunikasjonen med Gud, far-sønn-forholdet, far-datter-forholdet, blir opprettet, og vi kan få lov til å lytte til han. Og når Bibelen snakker om å bli født på nytt, så skjønner vi jo da at det er jo ikke kroppen som blir ny, hårfarve og øyefarve og fasong blir den samme. Og mye av det vi har lært og erfart vil vi fortsatt huske. Men det som blir nytt, det er jo det som Bibelen kaller for et nytt hjerte. Og som jeg vil kalle for å få satt inn et aktivert SIM-kort, slik at vi får kontakten med vår Herre på innsiden. Og jeg skal nå dele med deg noen av disse måtene som vi kan oppleve at Gud taler, at vi kan høre Jesu røst i vårt hjerte, og som kan hjelpe oss i hverdagen. Det første er inspirasjon. Det å bli inspirert. Og jeg tror Gud taler ved den hellige ånd, ved at vi kan høre for eksempel en lovsang, lese et vers i Bibelen, høre en tale, høre et vitnesbyrd. Og så plutselig så er det noe som virkelig treffer oss. Det griper tak i både følelser og vårt indre, og vi blir inspirert. Og det er jo ikke tilfeldig. Altså, det er mange ting man kan bli inspirert av. Men når du setter sånn trykk på det som kommer fra Gud, så er det Gud som faktisk taler til oss. En annen ting er dette med å få påskyndelser. Det å bli mint om noe, mint om noen. Om å ringe til noen, besøke noen, dele et ord, dele en sms, sånn som jeg opplevde. Og når det er til noe godt, når det er til noe som gagner andre, så kan det være faktisk den hellige ånd som taler og minner oss om det. Og da er det jo lurt å gjøre det. Og så kan vi jo søke Guds ledelse når vi skal ta valg, når vi står innenfor veivalg. Og han kan lede oss ved å gi oss rødt lys, gult lys og grønt lys. Og rødt betyr stopp, ikke gå den veien. Gult betyr vent. Og grønt betyr gå. Og Paulus, han var jo en ivrig misjonær. Og han la planer, strategier. Han ville nå flest mulig med det gode budskapet om Jesus. Og reiste rundt og besøkte forskjellige deler av verden. Og da han var på vei til et sted, så skjedde det at Gud talte til ham og kalte ham til å komme over i en annen retning enn han hadde tenkt. Så han måtte skifte kurs. Og sånn er det ofte, at det er når vi er i bevegelse at det er lett å bli ledet. Hvis man har en bil og prøver å snu den mens den står stille, det er ikke så lett. Men når den ruller, da er det jo å svinge på rattet. Og sånn så kan vi ta initiativ, vi kan gjøre ting, vi kan planlegge. Vi kan gå der vi tror det er rett å gå, men så kan vi oppleve at Gud gir spesifikk ledelse underveis. Og så kan vi oppleve det at noen ganger så kjenner vi en ufred, et rødt lys. Andre ganger så kan vi kjenne på det at nå må du ta det med ro, vente litt. Og så får vi gult lys, og så er det grønt lys. Det kan vi kjenne liksom inni her, inni hjertet.
Og det er jo mye, mye mer som vi kan dele om når det gjelder dette å bli ledet av Gud, og at Gud taler til oss. Han kan tale til mennesker gjennom nådegaver, man kan få bilder, man kan få spesiell kunnskap, man kan få profetiske ord, tydning av tungetale, og så videre. Og det kan jeg ikke gå inn på her i dag, men det jeg vil dele med deg til slutt, det er dette å kjenne papparopet fra Gud og far. Og da vil jeg lese fra Romerbrevet kapittel 8 og vers 14. Alle som drives av Guds ånd er Guds barn. Dere har ikke fått den ånden som slavene har, så dere igjen skulle være redde. Nei, dere har fått ånden som gir rett til å være Guds barn. Den som gjør at vi roper Abba far, eller pappa da. Ånden selv vitner sammen med vår ånd om at vi er Guds barn. Så det finnes en stemme som vi kan kjenne inn i hjertet vårt, som bekrefter at vi er Guds barn, som bekrefter farsforholdet, og som gjør at vi kan rope pappa. Og vi leste jo her at ånden, altså Guds ånd, den hellige ånd, vitner sammen med vår ånd, det er liksom simkortet, hjertet vårt, at vi er Guds barn. Og jeg tenker at dette er noe sterkere enn øyeblikkets følelser. Selv om vi tviler og har vanskelige følelser, så kan vi likevel ha den vissheten inni hjertet vårt, at jeg er elsket, jeg er Guds barn, han er min far, han er min pappa. Og så kan vi få lov til å kjenne det, at han taler til oss gjennom det. Og kanskje du akkurat nå trenger å høre dette og kjenne dette, at Gud, far, elsker deg. Og kjenne det at du er faktisk hans barn. Han vil deg godt. Han vil bevare deg. Han vil beskytte deg. Og la oss ta litt tid nå, så bare vær stille. Og kjenne at Gud taler. Mitt elskede barn, du er dyrebar for meg. Til slutt, vi skal be sammen til slutt, og om du ønsker å ta imot Jesus og gjøre ham til Herre og virkelig få kontakten med Gud far i orden, skal vi be en bønn om det ganske snart. Men først vil jeg si til deg som allerede tror og har Jesus i hjertet, at når vi får en tanke, når vi tror Gud taler til oss, så er det viktig at det er på linje med evangeliet om Jesus og Guds ord. For det er jo mange innskytelser vi kan få. Noe kan være fantasi, noe kan være av meg selv, noe kan bare være, ja, til og med fra den onde siden. Så det er viktig at vi skiller, og noen ganger gjør vi feil. Noen ganger så tror vi at vi går på noe som er fra Gud, og så er det egentlig fra oss. Så vi må være ydmyke og innrømme at vi gjør feil. Men det er ikke så farlig å gjøre feil, men det er viktig at vi kan være lydige, at vi går, og hvis vi får en innskytelse til noe godt, hva galt kan skje med det? Så jeg vil bare oppmuntre deg. Sjekk om det er på linje med Guds ord og evangeliet, og så kan vi få lov til å gå og på det som vi tror Gud taler til oss. Til slutt så vil jeg be en bønn sammen med deg som ønsker å ta imot Jesus. Og man kan jo tenke, hvordan skal det gå til? Hvordan kan jeg bli født på nytt? Hvordan kan jeg begynne å høre fra Gud og kjenne at han bekrefter at jeg er elsket av han? Og det er jo ikke noe vi kan, men vi må ta det imot. Og hvis du ber av et oppriktig hjerte, ber Jesus komme inn i hjertet ditt og bekjenner han som Herre, så gjør han undre. Da skjer det et mirakel. Du blir frelst. Du blir Guds barn. Så enkelt er det. Så be sammen med meg. Kjære Jesus, takk at du døde for meg og sto opp for meg. Takk at du elsker meg, og nå tar jeg imot deg i mitt hjerte. Takk deg for at du nå er min himmelske far, og jeg er ditt barn.
og jeg ønsker at du skal flytte inn i hjertet mitt, og jeg vil følge deg, Jesus. Og takk, Jesus, for at du gjør det underet at jeg nå blir frelst og kalles ditt barn. Amen. Da gjenstår det å takke for nå. Ha det godt. Og så ses vi enten her på YouTube eller i familiekirken i Sommerkroveien 10 i Mandal. Ha det godt. Thank you.